Nå skal jeg vise deg hvordan du klipper i en film i videoeditor. Jeg har importert en film fra mobiltelefonen min over til PC-en, og den heter For Tryllekunst. Her er klippet mitt. Jeg klikker på det og velger plasser i dreieboken. Så går jeg ned, og først skal jeg klippe litt i starten av dette klippet. Da bruker jeg funksjonen trim. Og det går cirka et sekund før jeg begynner å snakke. Jeg trykker på play. Og det man kan se med å dra på denne prikken her, det at man kan se når munnen min lokker seg. Og der har jeg lokket munnen, og da betyr det at jeg kan dra inn dit ved å klippe bort det første sekundet omtrent. 28 sekunder, 0,28 sekunder, 0,28 sekunder blir det. Og så trykker jeg på fullfør. Og nå klipper jeg vekk starten av dette klippet. Men så er dette her en film der jeg skal trylle bort min kollega Stine. Og da går jeg inn på dette valget som heter del. Jeg ser på filmen. Mine damer og herrer, i denne filmen skal jeg trylle bort min kollega Stine. Er du klar? Ja. Ok, da tar jeg Stine bak dette teppet, og så sier jeg hokus pokus fliokus. Og nå er det om å gjøre at man står stille når man spiller inn selve filmen. For nå skal rett og slett Stine bare gå vekk fra dette teppet, og så skal jeg ha et klipp. Denne måten å klippe midt inn i en film, det kalles for jump cut. Og det er noe av det vanskeligste man gjør i videoredigering, for at det skal se ekte ut. Det er veldig vanskelig å bli stående stille og bli stående på samme sted. Vi skal se nå hvordan dette går. Jeg klikker nå på fullfør. Og som du ser er nå denne videoen delt inn i to klipp. Dette var den første klippet, og dette er det andre klippet. La oss titte videre og klippe mer i dette klipp nummer to. Jeg går igjen inn på del. Jeg kjører videre. Nå kan du gå vekk, Stine. Og like før jeg flytter meg der nå, så drar jeg meg tilbake. Hvis jeg fremdeles står helt stille. Finner riktig tidspunkt. Jeg håper det der blir bra. Og så trykker jeg igjen på fullfør. Og nå har jeg tre klipp i denne filmen. Så hvis jeg nå sier at den første klippet skal jeg ha, det andre klippet skal vekk, og det tredje klippet skal være med videre. La oss se hvordan dette står. Jeg trykker på klippet, og så går jeg bort og trykker på søppelbøtta på klipp nummer to. På denne måten. Og så går jeg og trykker på play, og så skal vi se om jeg har klart å få til dette her. Hokus pokus fliokus. Ta-da! Stine er borte! Kanskje ikke verdens mest profesjonelle klipp, men greit nok. Når du lager en sånn film, så tenk på å få relativt jevnt lys. Prøv å passe på i et fellesareale som jeg er her, og ikke at det er noen mennesker som går forbi i bakgrunnen som plutselig forsvinner i løse lufta. En ensformet bakgrunn er nok å foretrekke.